Da har jeg satt sammen en liten video som viser hvordan man kan lage nok et iPhone-stativ, designet i Fusion 360 og skrevet ut på 3D-printer. Fusion 360 kan virke litt tung å komme i gang med, men når man først har satt seg inn i det, så er det et veldig kraftfullt program. Man starter med todimensjonale tegninger, som man så ekstruderer ut i tredimensjonale objekter. Her lages gjengene til skruen som skal feste mobiltelefonen til holderen. For at gjengen ikke skal gå tregt etter 3D-printing, trekkes de inn 0,1–0,2 mm. Det samme gjøres på sidevangene, både på innvendig og utvendig gjenger. Gjengene til venstre er venstregjenger, 14 mm i diameter, og gjengene til høyre er høyregjenger, 10 mm i diameter. Gjengestigningen er 1,5 mm, noe som da vil gi 3 mm åpning av klemmemekanismen for hver omdreining på skruen. Her settes spor i skruehodet ved først å lage ett spor, og deretter kopiere de rundt hele skruehodet. Ved hjelp av analysefunksjonen kan man lage en gjennomskjæring av modellen for å se hvordan denne ser ut innvendig. Man kan også lage såkalt joints, eller sammenføyninger, og motion link, eller bevegelser som er avhengig av hverandre, for å vise hvordan mekanismen spiller sammen. Så er det på tide å lage et feste til holderen. Det er samme festetype og mål som brukes til GoPro-kameraer. Nå ser vi at det kan være lurt å kanskje gjøre noen endringer. Blant annet flytte de innvendige gjengene til høyre, helt til venstre i den klossen der GoPro-festet er. Da kan vi også ha mye kortere gjengestang. Men først så justerer vi de innvendige og utvendige gjengene som tidligere vist. Så kan vi kutte ned på gjengestangen. Kanskje også skulle lage et bedre GoPro-feste som vi kan justere sideveis 90 grader, slik at telefonen enten kan stå vertikalt eller horisontalt på holderen. Vi lager gjenger slik at vi kan lage en klemmemutter som kan klemme GoPro-festet til holderen. Her lager jeg et system med 8 spor som gjør at GoPro-festet kan ha 1 av 8 posisjoner, enten horisontalt, vertikalt eller 45 grader. Og så bruker jeg samme tegning til å lage tilsvarende utbulinger på selve GoPro-festet. Her kan man se hvordan sporene passer sammen. Så skal vi til å lage 3D-modell av delene. De ulike delene må da lagres som en STL-fil, og det kan man gjøre direkte fra Fusion. Fusion kan lage i flere forskjellige nøyaktigheter. Jeg pleier å bruke medium, som regel er godt nok, selv om du også har gjenger, sånn som vi har her. Men som man ser, så kan man ha både finere og dårligere nøyaktighet når man lagrer som STL-fil. Fra Fusion-programmet kan man lagre STL-filen direkte inn i Slicer-programmet. Jeg bruker Simplify 3D. Det gjør jeg for at da kan jeg plassere modellen med den siden jeg ønsker ned mot plata, og så lagre som STL-fil etterpå det. Jeg pleier å bruke trekantmønster i innvendig fyll, da jeg mener dette vil gi den sterkeste konstruksjonen. Så er det bare å begynne å skrive ut på 3D-printeren. Her har jeg valgt å bruke samme farge på delene som på tegningen i Fusion. Jeg har laget et opplegg for å kunne ta timelapse av utprintinga. Det er litt sånn Reodor Felgen-aktig og består av en stor ring øverst med tannhjul oppå, og en motor som drar fram ørlite gram på hvert bilde som tas. Det sitter en Raspberry Pi med kamera fast på ringen som går rundt, mellom 2 LED-lys som lyser på modellen som det tas bilde av. I tillegg så er det et speilreflekskamera på stativ som tar bildet samtidig.
Her er foten som telefonholderen er festet til. Og her er støttestanga fra foten og til telefonholderen. Det tas ett bilde for hvert lag som blir lagt på, og hvert lag med plastikk er 0,2 mm i høyde. Måten hvert bilde blir tatt på er at i enden av y-aksen sitter en mikrobryter, og for hvert lag av plastikk som blir printa, går printerhodet helt til enden av y-aksen og utløser mikrobryteren, som setter i gang en sekvens i Raspberry Pi som tar bildet og kjører fra motoren litt grann. Programmet jeg har laget kan jeg styre fra remote desktop, enten fra PC eller fra iPad, som gjør at jeg kan justere ting som lys og andre ting underveis. For GoPro-festet så bruker jeg gjenger i plasten som er laget i Fusion. Disse justerer jeg ikke i Fusion, men freser opp litt med en gjengetapp. Det er 5 mm som brukes her. Skruen er 5 x 25 mm og sekskanthode som passer inn i skruehodeholderen som er laget. Og til slutt noen bilder av det ferdige resultatet.